Nå er det ett år siden Stortinget bak her behandlet Rødts forslag om å anerkjenne Palestina som selvstendig stat. Anerkjennelse av staten Palestina er et avgjørende steg for å sikre realisering av både selvråderetten for det palestinske folk, men også å anerkjenne og beskytte eksistensen av det palestinske folk og deres territorie. Det manglet ikke på de stemmene som sa at det var et helt håpløst forslag som aldri ville vinne fram. Behandlingen i Stortinget, det ble en viktig milepæl på veien fram til at Norge endelig faktisk anerkjente Palestina som egen stat, som skjedde rett før sommeren. Det hadde aldri fått gjennomslag hvis ikke tusener av folk landet rundt hadde engasjert seg og stått på og stilt krav til Stortinget til støtte for palestinerne. Det viser oss noe viktig. Når vi står sammen, når vi engasjerer oss og står på og ikke gir oss, så kan vi få til det som alle tror er umulig. Og det trengs mer enn noen gang nå, når Palestina fortsatt bomber sønder og sammen, og få gjennom en stans i våpensalg til Israel, få gjennom sanksjoner mot Israel, og ikke minst trekke oljefondet ut av Israel. Å bli sint er bra, men å bli medlem, det er bedre.